Programmet presenteres av Nesjan Gård, Rennebu Bjelken og Oppdalsbanken, din lokale støttespiller for små og store økonomiske valg. Vi åpner det her programmet med å fortsette reisen langs elvene inn i Rennebu kommune. Vi beveger oss mot Berkåk og svinger av E6 og kjører nedover mot elva Orkla. Like nord for tettstedet Voll på vestsida av Orkla ligger gården Nesjan. En gård som tilbyr eksklusivt laksefiske. Det betyr at man leier hele vollet for seg selv. Og da kan man være fra én og opp til seks personer, kanskje sju hvis man ønsker å dele det med så mange. Og så disponerer man og deler ikke med noen andre. Da. Samme gjelder med boligen, man booker boligen helt for seg selv. Det å være litt for seg selv i ro og fred var det paret som står bak Nesjan Gård ville oppnå. Historien er sånn at de var på utkikk etter et sted bort fra byen og mer ut på landet. Da Nesjan Gård dukket opp til salgs, falt de pladask og slo til sånn som mange bare snakker om. Her har de etter hvert etablert en virksomhet med gjester fra fjern og nær. Kjem ifra hele verden egentlig. Nå er det mest nordmenn som kommer hit. Vi har noen fra Tyskland, fra England, Danmark, ellers er det stort sett nordmenn. Og så stiller dere også med en kokk, selv om det er selvhushold i utgangspunktet. Man kan leie seg en kokk? Det går an hvis man synes at man vil slappe av og få kanskje litt ekstra ut av matlivet. Da. Så går det an å bestille kokk. Han kommer gjerne opp hit og kokkelerer med lokale ingredienser fra våres hage, fra trærne og buskene rundt her, og fra lokale tilbydere. Ja, og her har vi da kokken da, som står og kokkelerer litt. Hva er det fiskerne etterspør? De vil ha gode måltider som er næringsrike til frokost, som de kan stå lenge i elva. Og til middag så vil de ha et godt, fyldig måltid, så de er godt oppladet til dagen etter. Når du lager måltid på en sånn plass, hva er det som er viktig for deg? Det som er viktig er at jeg i forkant tar en liten research på hva jeg kan få tak i av lokale produkter. Og så bruker jeg mest mulig av lokale råvarer. Og hva jeg kan få tak i både i naturen og av lokale leverandører. Fra kokkeleringa, som for så vidt er interessant, ja. Absolutt, skal vi over til elva. Hvordan er den elva her å fiske i? Jeg synes hun er den nest beste, egentlig. For jeg vokste opp i Driva, med Driva. Og da jeg flyttet til Rennebu, så fant jeg fort ut at det her er en kjempefin fluefiskeelv. Og ja, det kan jeg også takknemlig for alt mulig rart. Det er agn og marsk og luk og for alle sammen, egentlig. Den elva her oppe i Rennebu er jo intim, skikkelig fin opplevelse, vil jeg påstå. Det å stå i elva, det gir meg veldig ro,
slappe av. Det er en sommerhobby. Skikkelig beroligende å stå i elva. Altså. Det ultimate for meg egentlig også. For å få slappe av og glemme alt stress og mas som, ja, som de fleste sliter med, tror jeg. Og nå har jeg også masse ting å stresse med. Jeg tenker de type mennesker som ønsker å komme hit er kanskje opptatt av det, at det skal være litt på et sted der det er litt utenfor trafikken. Altså, vi har trafikken bak oss her nå, det hører vi, men det er ikke denne rensla på en måte. Det er mer ro her. Det er det. Så det virker som det er de som kommer hit, er det de vil ha, blant annet. Litt roligere tempo. Har du noen eksempel på... Ja, altså, jeg tenker litt sånn på de første som var her en gang. Det var en gjeng med gutter, 7 stykker, kompiser. Og de kom hit, og de ble litt sånn begeistret. Og så, oi, jeg må inn og se hvordan leiligheten. Vi har jo på en måte enden i huset vårt, hvor vi leier ut. Jeg må inn og se hvordan det ser ut. Og så gikk han inn, og så kommer han fort ut, og så sier han, dere må ikke endre på noe av det her. Det må være sånn. Jeg har vært inn og kikket, og det var så, det er supert. Sånn må det være. Og da kjente jeg at ja, det er det vi ønsker også, egentlig. Vi vil ikke gjøre noe sånn luksuspreg, eller... Det skal være et sånt lite bruk med litt ro og fred, og ta tenk, og lese boka si, og fiske litt. Og sånn vil det bli fremover også? Det er det vi tenker. Vi tenker ikke å gjøre noe større ut av det, egentlig. Vi vil ha det sånn. Fra rolige Nesjan gård tar vi oss tilbake til E6 og setter kursen mot Oppdal. Her skal vi følge med Opplev Oppdal og to av de mange aktivitetene som de tilbyr. Først av alt er det rafting som står på programmet, og det innledes med instruksjon til deltakerne sånn at de er godt forberedt før de tar seg ut på elva. So it's important that they feel welcome and informed. So they have some information of what is about to happen in terms of getting the equipment, getting changed inside, and what to expect from the trip. Hvordan tror du turen vil bli? Jeg tror det skal bli veldig fint, og jeg tror det vil bli gøy. Jeg håper det blir bra. Det tror jeg absolutt. Selv om det er litt regn og sånn, så skal vi klare det. Har familien snakket om det her på tidligere i dag? Ja, det har vi. Og da vi lå inne i bobilen i natt, og det bare trommet på taket, så tenkte vi, oi, sann, hvordan skal dette gå? Men jeg tror det blir veldig fint. I think they expect a lot of fun, some adrenaline, and something new, that they also work together as a team, and feel like they achieved something. Du har med dine foreldre også i båten. Hvordan tror du mamma og pappa vil bli i båt? Jeg tror det blir litt kaos, men det skal gå bra, jeg tror. Er du spent? Ja, litt. Ja. Hvordan tror du det blir? Det blir gøy, men også litt, litt action. Hvordan tror du pappa kommer til å være på turen? Det går bra, ja. Ja, er han sånn som roper og sånn? Ja, litt. Det er bra. Og mamma hyler? Nei, heller ikke det. Nei. Hvordan blir turen da? Hvordan blir turen? Den blir veldig bra. Ja, det er fint. Har dere en sånn team rop? Nei. Røy! Røy! We'll be right back.
med Barstad av gårde nedover Orkla, den norsk-spanske familien, fikk hva de forventet. En barsk rafting-opplevelse I stryk og I stilla. Det var veldig bra. Langt, men veldig bra. Du sliten? Litt nå. På vei til, byen. Det var litt tungt, men... Ja. Det var gøy, kjempegøy. Hva som var vanskeligst? Det skummeleste det var å hoppe. Vi måtte klatre opp, og så måtte vi hoppe ned I vannet. Så det synes jeg var det skummeleste, egentlig. Hva var det mest utfordrende med paddlinga? Det mest utfordrende? Komme seg fort ned, og så komme seg opp igjen når man skal ned og være rask. Ok. Var det noen som falt ut av båten? Nei, det var det ikke. Ingen falt ut. Alle var veldig flinke. Ja, ja. It was a nice trip. We had some rapids, some quail rapids, so we like it. So the children, they like it too. And we made like a team, and it was fun. Ble det her som du hadde forventet? Ja, absolutt. Og bedre. Det var veldig morsomt. Det var flere stryk enn det jeg egentlig trodde det skulle være, så det var veldig bra. Jeg vil si at sånn rafting og I alle årene siden 1989, rafting har vært en av våre sånn viktigste kjerneproduktene. Og den klart det og zipline. Rafting og zipline kanskje det mest populære. Juvin kanskje ikke så godt kjent I Norge enda, men vi jobber med saken. Den juvinturen vi har fått veldig god tilbakemelding fra blant annet utenlandske turister at det ligner veldig det man har I Alpelandet. Så det en veldig bra juv vi har. Så den vokser I popularitet. Ikke I mål enda, så det en litt mer utfordrende opplevelse. Litt mer... På juvin så det at man utfordrer seg selv I motsetning til rafting hvor man oppfordrer hele gjengen som sitter sammen I båten, for eksempel. Man får hjelpe hverandre hvis det vanskelig å gjøre sånn. Jeg forventer at det kommer til å bli kaldt, men også dritgøy. Jeg synes at det var veldig artig å juve forrige gang, så det var egentlig derfor kom tilbake hit for å juve I dag også. Det blir jævlig fett. Det blir gøy. Det blir spritig. Jeg hoppet nettopp 12 meter. Det var tøft, og som Mathilde sa, man kjente på mestringsfølelsen etter man har gjort noe skummelt. Så det var gøy, ja. Også, ja, fortal. Altså var det adrenalin. Masse adrenalin. Ja. Muskler enn sklia. Jeg har lyst til å gjøre det igjen, men jeg høydeskrekk. Så det var litt skummelt på slutten der. Vi skulle klatre ned en veldig høy vegg, og så skulle vi klatre opp igjen rundt. Og da ble jeg veldig redd da. Så jeg fikk veldig mestringsfølelse etter det jeg gjorde. Det alltid gøy å se når folk tør å gjøre en høyest klin I børjen, eller hvis de litt nervøse for repellering, men enda tør å våge ut over kanten og repellere ned, og sen glade etterpå den følelsen. Så det alltid gøy å se når de lykkes. Vi har fulgt to av aktivitetene som opplever Oppdal tilbyr. Etter 2 år med korona det full fart I virksomheten og en økende etterspørsel fra flere hold. Vi merker at gruppesesong, og når jeg sier gruppesesong så tenker jeg sånn skoleklasse som ønsker å ha en avslutningstur eller kick-off-tur før eller etter skoleslutt eller sommerferie. Firmaer som ønsker å ha en sånn firmasamling med litt fart og mål, ikke bare det faglige, men jobbe litt sammen I lag. Litt sånn utflytt. Vi merker at de kommer tilbake nå etter korona. Vi merker at det mange som ønsker å
mange som kommer til å gifte seg nå fremover. Så det, vi merker at det er sånn mange utrykningslag som kommer, som ønsker litt sånn fart og spørre med oss. Så det, det ser lyst ut, det gjør det. Og så... Programmet presenteres av Nesjan Gård, Rennebu Bjelken og Oppdalsbanken, din lokale støttespiller for små og store økonomiske valg.